Välkommen tillbaka till en ny runda med BitTrip runner 2. Så går ni här? Ja, vi går ner dit. Där är det både nyckel och kista. Så följer jag kista efter nyckeln. Så hade det inte varit någon grund att ha nyckeln där. Så prova att få tag i den. En kostym. En kostym som gör att jag faktiskt har lust att vara fisken igen. Där, okej, nydligt. Där ja. Boost. Det är Slenderman! Det var Slenderman var bak! Dävlen! Okej. Det var jag inte förberedd på. Men Slenderman var där. Okej, där var jag faktiskt färd med att bruka D-pad istället för dapparna. Så, dit. Okej, pass på att få Slenderman förresten, hvis han får oss att förrätta oss. Och hvis dere ser noen tegninger, eller lapper, gjerne legge igjen en kommentar. Så at jeg kan finne det. Prøv å få bullseye. Der, herregud, det var revart skudd altså. Jeg tror det er tålig slags skudd. Ok, se om jeg finner, se hva slags kostym jeg fikk. Hva fikk, hæ? Var ikke det noen av disse? Nei, det var ikke han, eller ho. Jeg er ikke sikker på hva det er det. Deg da, nei, det var... Jeg tror det var hans jeg fikk, long run. Ikke sikker da. Ok, tre siste baner. Lambo Jackson. Genuine Action Jackson Jogging Jacket. Det er ikke så lett å si som det høres ut som. Håper jeg. For jeg har brukt litt tid på å få det til. Jeg så opp her selvfølgelig. Ok, jeg skal tilbake igjen. Ok, nå går jeg bare ned da. Jeg har vært oppe, nå går jeg ned da. Først må jeg få tak i den aller første guldbanen. Kom ingen vei uten den. Sånn, ja. Sparker den. Sånn, ja. Sånn, så ser jeg. Det er noe enklere da. Sånn, ja, ok, bare springer på den. Woho! Woho! Sånn, ja, ja, ja. Jeg har ikke sett noen til Slenderman heller, men så har jeg heller ikke sett ett av nå. En her, kanskje. Sånn. Ja, ja, jeg så jeg kom til å feile på den der. Prøv igjen. Ja, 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 ja. Dette er et jævlig hopp, sånn. Ingen problem å ta det hoppet der, altså. Sånn, ja. Nydelig. Nice, nice. Det er sånn det skal gjøres. Nydelig. Fantastisk, altså. Det er i mål. Woho! Sånn, ja. Da fikk jeg touch this. Både for alle de jeg springer på. Så får jeg litt bedre skudd. Ja, bullseye. Nice, nice. Ja. Å finne hva slags kostym jeg fikk. Men så fikk det. Ikke du. Ikke du heller. Du fikk. Jo. Et eller annet. Jo, hyser. Jeg tror det er en yde uttale som. Hyser. Ser ut som en sveitser nå. Ok. Fortsetter vi. Log out. Nei, jeg har ingen plan om å logge ut nå. Se på han der. Minner meg litt om Roger fra American Dad. Han og hans mange kostymer. Sånn, ja. Go!
Ok, sånn, ja. Sparker jeg i trynet, tar den, skli, hoppet i hoppespark. D-pad, følger etter sånn. Der, ja. Oi, jeg så han. Det betyr at jeg skal gå tilbake hit etterpå og prøve han ut. Ja. Hæ? Denne, jeg var borte i det her. Tror jeg i hvert fall. Men så synes jeg var ikke det, i og med at jeg ikke fikk han. Jeg trodde den rosa firkanten som for nedover, det var meg. I bakgrunnen, altså. Ja. Åh. Jeg kan trygt si at jeg fortsatt misliker de der, da. Nice, nice, sånn, ja, perfection. MLG Pro. I wish. Der, ja. Sånn skal det gjøres. Skriver det der. 45 av 53 stykk. Der, Okay. Dance a thousand times. Nice. Se på han der. Jeg ikke ser på han. Han liker ikke. Ok. Bullseye! Selvfølgelig vrengte stemmen sin. Det skal høre skikkelig mannlig ut. Replay. Det er rett etter en sånn falsk boost. At det er en hemmelig bane. Og det er mellom den og checkpointen. Skal vi se. Sånn, ja. Her borte skal han være. Selvfølgelig her borte en plass. Hvor er det skal han være? Der nede, muligens. Neida, her igjen. Så er det også musikk. Dun-dun-dun. Sånn, ja. Jeg var ikke borte i han. Kanskje jeg var det? Jeg må ha vært i måte jeg døde. Åh, faen. Nei. Faen, det var dårlig. Ok, det var enda verre. Jeg klarte han i minste. Det er så telle. 20 av 25. Var det bossen da? Timbers Timbrey. Tror du uttales? Mest sannsynlig. Ok. Timbers Timbrey. 559.000 er maks vi kan få her. Ok, hey, det er en goblin. Det er en sånn mekka-greie fra World of Warcraft. Ok, Det der, hei, ok, han var ikke helt sånn da. Der skulle kanskje sklidt bortover. Da, han danser litt litt. Se på han der. Come at me, bro! Dette må jeg sikkert hoppe. Ja da, sånn. Hæ? Så jeg kan ikke springe på toppen av de der? Hvordan i helsike kan de skade meg når jeg springer opp på han? Logikk, altså. Ikke til seda. Se på det. Det er ingen grunn til at jeg skal ta liv av meg, de der. Men når jeg springer på dem, da kan de resette meg, men ikke ellers. Ok, det er så spennende. Mer sannsynlig så skal det gjøres tre ganger. Ja vel. Hei igjen. Sånn, ja. Ok, sånn. Perfekt.
Ikke der, sånn. Åh, slutt med deg! Sparker deg, sånn, ja. Mye enklere enn boss nummer to, det her. Ok! Det at den for litt tregere enn de andre satt meg litt ut der. Nei, Ok, sånn ja. Slutt med deg. Der ja, jeg må skli over den. Sånn ja. Nice. Kom jeg i mål. Tok ikke så lang tid. Prøv å få bullseye. Vær så still. Ja! Super tree hugger. Nice, nice, nice. Balls bankt. 463.000, altså. Jeg danser ikke nok. Det er det styrt at jeg ikke fikk nok penger der. Jaja. Er det neste siste level? Eller verden? Muligens. Hva heter den? The Mounting Sads. Sads! Ok. Vel, det var verden nummer tre. The Supernature! Så til neste gang.